Fuktige lepper, munn mot munn. Det er trivelig å kysse i grunn. Og på jobben min her i NRK er det ikke noe stress å få. Kline. Jeg har klina med Margrethe fra Barne-TV. Vi kyssa i kantina, Stian Barsen skulle se det. Men vi er også opp for lille kyssestund. Og jeg har kyssa Stian Barsen tre ganger på munn. I sporten jobber støtte snille Karen Marie. Vi har klina mange ganger, hun kan sjøl på syve. Erik han en gang et kjempenuss. Jeg har også kyssa nyhetsmann Jon Gelius. Arne Scheie, Anne Rimmen har jeg kyssa på truten. På nytt har jeg kyssa også Solberg fra Newton. Kåre Magnus, snus, snus, snusa jeg nå. Ut fra borettslaget har jeg kyssa før på NRK. Jeg klina med Dan Børge i 2007. Der ingen skulle tru at noen kunne bu. Ingrid Stenholm, Morten Sveberg og Christian Strand. Og hallo dama har kyssa meg gang etter gang. Come on in.